Velkommen til en ny fredagskveld. Det fortsatt høst i Norge, og vi har fortsatt mange vakre høstfarger her i denne delen av landet. Jeg snakket med en god venn som fortalte at oppe i nord nå så har jo snøen begynt, og det noen rykter om at det kommer snø denne helgen her i våre deler av landet også, men fortsatt en meget god høstkveld. Og i kveld så har vi et spesielt fokus, fordi at vi står oppe i en helt spesiell tid i landet vårt nå, og det her opptar oss alle sammen. Det i media hver eneste dag nesten, og det et viktig veivalg som skal gjøres. Og veldig mange ting foregår rundt i landet vårt, i fylkene, ting gjøres klart, og 2. november blir en spesiell dag. Og i den forbindelse så har vi lyst til å sette et spesielt fokus på bønn i kveld. Og det sånn at når vi står oppe i krevende situasjoner, da det sånn at Gud ønsker at vi skal legge ting fram for han og be. Ikke bare når vi står i krevende situasjoner, men til enhver tid ønsker Gud at vi som troende i landet, at vi skal legge landet fram for han i bønn. Skal vi høre hva Guds ord sier? Det sånn at 1. Timoteus sitt brev forteller oss at vi skal be spesielt. Og her forklares det tydelig hvordan vi skal tenke rundt bønn. Fordi det står blant annet at framfor alle ting formaner jeg at det skal bæres fram bønner. Så bønner altså noe vi bærer fram for Gud. Og det skal gjøres påkallelser, det skal gjøres forbønner, og det skal gjøres takk for alle mennesker. Det sånn at du takker Gud for alle mennesker? De du jobber sammen med, de du har i nabolaget ditt, familien din, venner, mennesker du kanskje treffer bare en gang. Generelt, det å takke for mennesker. Når du ser mennesker i TV-ruta, takker du Gud for de. Når du leser ting, får inntrykk i det hele tatt. Det at Gud vil at vi skal takke han for alle mennesker, hvor viktig, for det at hvis vi har et takknemlighetsutgangspunkt overfor alle mennesker, det forandrer veldig mye, og det vil Gud at vi skal ha. Og han vil at vi skal bære fram bønner framfor han. Vi skal altså be generelt for alle mennesker, og så skal vi be helt spesielt for konger og alle i ledende stillinger. Og det står sånn at vi kan leve et stille og fredelig liv med Guds frykt og verdighet i alt. Gud ønsker seg nasjoner hvor det fred, hvor det råder fred, og hvor hans menighet kan leve i all Guds frykt og ærbarhet, hvor samfunnet velsignes på den måten. Og derfor det sånn at det svært viktig hvilke valg vi gjør. For det skal gjøres mange valg nå, men hvilke valg gjør du og jeg hver eneste dag overfor det å be og legge landet vårt fram for Gud? Og i de dagene vi har nå, da, så tenker vi mye på bønn. Vi samtaler mye om det, og jeg vet at det mange rundt omkring i Norge som ber. Jeg hører om mennesker som har gått inn i bønn og faste for landet vårt, at det beste utfallet skal skje, at vi bare legger det over i Guds hender og ber om Guds nåde over landet vårt. Og i den forbindelse så har jeg lyst til å lese et skriftsted som kommer fra et kapittel der hvor vi leser hvordan Salomo samtaler, kong Salomo, han samtaler med Gud om bønn, og han legger folket sitt fram for Gud i bønn. Han en gudfryktig konge, og han ber til Gud. Og da det sånn at Gud svarer på Salomos bønn, og Gud sier noe spesielt til Salomo, og skal få høre det her. Hvis da dette folket, som mitt navn nevnt over, ydmyker seg og ber, søker meg og vender seg bort fra sine onde veier, skal jeg høre dem fra himmelen og tilgi dem syndene og lege landet. Legedom over landet gjennom at vi ydmyker oss og ber. Og dere, det trenger vi til enhver tid. Og vi trenger det virkelig nå, fordi at når vi en sånn situasjon som blir så opp
opprivende for mange. Vi har ulike synspunkter, ulike meninger, vi har brytninger, og det står imot hverandre på mange fronter. Så er det så viktig at vi gjør det som står her, at vi vender oss til Gud, og at vi ber, vi som vet at vi kan be. Og da er det sånn at vi skal ikke da be for våre favoritter i politikken, ikke sant? At vi retter våre bønner inn der hvor vi har vår stemme inn i politikken. Vi skal be høyt, hevet over partipolitikken. Vi skal be til velsignelse for enhver som er i den kryssilden som er. Vi skal be for enhver som står i det presset som vi ser er over politikerne våre akkurat nå. Vi skal be for dem alle, for deres hus og hjem, familier. Vi skal be for deres ektefeller. Vi skal stå sammen med dem og stå i gapet for dem i bønn. Og de trenger våre bønner. Og da er det sånn at når vi ber, så må vi be om at når brytningene er så sterke som det de er nå, og når ting skjer så dramatisk som det de gjør nå, så må vi be om at vi får bevare verdigheten, vi får bevare respekten, vi får bevare denne klokskapen overfor meningsmotstandere, at vi får se det på den politiske arena, at vi klarer å håndtere det på en god måte, og også rundt omkring i alle lunsjrommene og i familiene og rundt middagsbordene våre, hvor det her opptar oss. At vi klarer å bevare en måte å håndtere det på, hvor vi har respekt for hverandres ståsted. Fordi at når vi har hatt 2. november, så skal vi fortsette, og vi skal fortsette å bygge landet vårt. Vi skal fortsette å stå sammen. Vi skal fortsette å stå sammen for de tingene som er de store linjene i landet vårt. Og det er sånn at det som har skjedd nå har vært veldig spesielt. Fordi at for kort tid siden så lagde vi et program herfra hvor vi satte fokus på abortsaken. Den kom opp gjennom at ungdomspartiene tok det opp. På en spesiell måte ble det vinklet, og det gjorde at vi ville lage et helt program om det. Og det som har skjedd nå, det er at midt i denne saken som ruller nå hver eneste dag, som handler om KrF og hvilken side de skal velge, så har abortsaken kommet opp igjen. Og det ser vi på som veldig spesielt. Abortloven, det er en lov som trenger til enhver tid å være under debatt. Vi opplever det sånn at når vi ser den unge generasjonen som tok initiativet til å heve abortgrensen så høyt som uke 24, som det var et forslag om, så vet vi at den generasjonen har aldri opplevd den opprivende abortdebatten på 70-tallet, aldri vært i berøring med dem på samme måte. Og vi trenger til enhver tid å samtale om disse så viktige etiske spørsmålene. Hva er riktig? Når begynner menneskelivet? Og vi vet også at det som noen kaller for sorteringsparagrafen i abortloven vår, den er det virkelig ønske om å endre. Og det som har skjedd nå ser vi derfor på som så viktig. Og det er også noe som jeg tror har grepet tak i veldig mange i landet vårt som ber. At vi ber rundt spørsmålet om menneskeverdet. Vi ber omkring livet og ser det som så viktig at det holdes høyt oppe. Og at det finnes en villighet til å forhandle om dette ser vi på som svært positivt. Så er det sånn i kveld at vi skal sette fokus på bønn. Vi skal ha med oss forskjellige gjester. Og i det programmet her så skal du også få møte noen som vi er helt spesielt glad for at vi har med oss. Men det skal vi snakke om litt siden. Nå når vi snakker om bønn, så er det en som jeg veldig gjerne har lyst til å samtale med. Og det er Kjell Halltorp. Han er helt legendarisk, vet du, Kjell Halltorp. Han har stått for bønn og
og bedt i landet vårt i år ut og år inn. Og det er nesten ikke til å fatte da, at denne mannen nå snart fyller 80 år. Det er ikke lett å forstå seg på. Men det gjør han. Og han har også opplevd noe spesielt i sitt personlige liv. Og det er at hans elskede, kjære livspartner, hans kone, har gått hjem til Herren. Og han sa, og sier det så godt, at ja, men jeg vet at min elskede kone har det enda bedre der hvor hun er nå. Og så må jeg stå på her. Og det gjør han virkelig. Og vi skal høre hvordan Kjell, som virkelig elsker å be, og som ber stadig, daglig, og det virker som han bare strømmer over av ord når det gjelder bønn. Skal du få møte han. Kjell Halltorp, tenk at jeg fikk muligheten til å møte deg akkurat nå. Ja, men det var jo koselig. Vi er jo oppe i noen spesielle uker i landet vårt, ja. Og jeg hadde så lyst til å snakke med deg om bønn. Mm. Fordi du er jo bare Kjell. Hele Kjell er jo en inspirasjon til å be. Alle som kjenner deg vet at du står for bønn, du lever i bønn, du går i bønn, og du taler om bønn, du inspirerer til bønn. Oi, oi, takk for det. Og du når liksom alle generasjoner også. Du har jo vært i dette her gamet lenge, Kjell. Ja, ja, det stemmer. Så det er det med bønn er jo så, få det til å bli attraktivt, for det er det. Det er jo den største muligheten vi egentlig har, først til å kommunisere med Gud, men også se resultater. Det var jo en av disiplene til Jesus. Han forsto det at hemmeligheten til Jesu liv var hans bønneliv. Og fellesskap med Faderen. Så sier han til Jesus, lær oss å be. Og da kommer dette som heter Pater Nostra, far, Fader vår, du som er i himmelen. Hellige vorde ditt navn, og så videre. Men det at han begynner med far. Tenk at vi har en god far, en god pappa, som bryr seg om oss. Han som ikke sparte sin egen sønn, men gav han for oss alle. Hvorledes skal han kunne annet enn å gi oss alle ting med han? Så det største privilegium som jeg ser i livet, det er at jeg får lov til å bruke tid med han. Ja. Du vet jo det også når Jesus kom til Betania, det nydelige hjemmet der, for jeg var ønsket velkommen der. Ja. Og så var det er jo ikke så lett da, når man får besøk av 12 sultne menn. Og Martha tenkte all verden, dette er det her, det blir noe å servere. Men så var det dette som irriterte henne litt da, at Maria satt seg ved Jesu føtter, og hun skulle ha hele dette styret. Så saken ble jo ganske enkelt den at hun gikk til Jesus og sa det at, «Nå, Jesus, må du jo si fra til søsteren min at jeg kan jo ikke ha den der serveringen alene.» Og da er det Jesus som ser på henne, «Martha, Martha, du gjør deg strev og møye med mange ting. Ett er nødvendig, og Maria har valgt en gode del. Og den gode del, det er nettopp dette med tid med Jesus, som vi kan inspirere hverandre med. Du og jeg, der du er i ditt bønneliv, begynn å avsette 5 minutter mer kanskje, noen 10 minutter mer. Og bønn gjør at vi løser ut den hellige ånd, og engler på de mennesker vi ber. Og du ser jo bare Paulus, han skriver om seg selv, be for meg. At jeg med ord, at jeg skal være frimodig, kom meg til hjelp. Tenk på hva forbønnen gjør, ja. At vi kommer mennesker til hjelp. Ja. Hva? Og støtter dem og styrker dem. Ja. Og mange mennesker kritiserer vi i stedet for å be. Og vi er jo en veldig alvorlig situasjon i nasjonen vår. Og vi må be for disse menneskene. Ja. Først og fremst, de trenger å bli frelst som deg og meg. Alle ja. Mennesker er tegnet i Guds bilde og trenger å bli født på ny. Statsministeren vår, eller hva de 18 ministerne vi har i regjering, når det gjelder å be for ordfører, når det gjelder å be for ja, de som har autoritet. Det var et ord som bare kom for meg her, som er veldig kjent ifra 1. Timoteus. Derfor formaner jeg, altså det er en formaning, en befaling faktisk, at først av alt, hva betyr først av alt? Jo, det må bli først det. Ja. At det gjøres påkallelser, bønner og forbønner og takksigelse for alle mennesker, for konge og alle som har myndighet, så vi kan leve et stille og fredelig liv i all Guds frykt og ærbødighet. Hvorfor det? Jo, for dette er godt og velbehagelig for Gud vår frelser.
Han som vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Og du kan være sikker på det, at på det stedet du bor, så er Guds visjon følgende. Alle ønsker han til himmelen. Mm. Og da, hvordan kommer jeg inn i det? Begynner å vinne igjen. Mm. Der vil jeg, og i forbønn, og begynne å være glad i mennesker. Mm. For det, bønn forandrer ikke Gud, det forandrer meg, og det forandrer de mennesker som vi ber for. Fordi Gud har gitt oss alt i Kristus han. Han har lagt ting til rette for oss. Så dette er jo et kjempeprivilegium. At vi tenker at jeg får lov til å gå til min far hver dag, og være sønnen hans, og være sammen med han er en ting, og en annen ting, vite at når jeg ber, så svarer han bønn. For de største og de dyrebareste løfter som vi har i Bibelen, er tilknyttet bønn. Kan du jo bare tenke på dette, Anne, at dersom jeg er i han, Johannes 15, mm. og hans ord og løfter, det er jo viktig at vi tror på Guds løfter, blir i meg, mm. så kan jeg be om hva jeg vil, og han skal gi det. Det er nesten ikke til å vil. Wow! Ja. Det er power for this hour. Ja. Det er at vi begynner å tro Guds løfter, det gjelder meg, og det gjelder oss alle, for det finnes bare en som er spesialist når det gjelder bønn. Helligånd. Mm. Han hjelper oss. Han er bønnekjempen. Så det at bønnen og nåden sånn, tar tak i meg og deg mer, og det har med å avsette tid. Og nå i den situasjonen, når det er vanskeligheter og veldig utfordringer i vårt samfunn, så trenger vi virkelig å be for en forandring, og at en vekkelse blir utløst. Ja. Det er viktig. Ja. Jeg husker for en god del år tilbake, når jeg var pastor i Oslo, så fant vi ut det i begynnelsen av 70-årene, at vi skulle ha bønnenatt ute. Og så fikk vi låne universitetsplassen, og der kom det jo mange, for det var jo under Jesu vekkelsens tid dette her. Og det kom mange mennesker, og det vi ikke visste da, at det kom en journalist der. Og så kom hun og spurte meg, hvorfor har dere dette? Jo, det er for landets beste. Ja. Hva skjedde? Dette var på en fredag, lørdag, så jeg Aftenposten, stort på den første siden, for landets beste, kom og tok bilder for det. Og det er derfor vi ønsker jo det, at det skal gå godt med hvert eneste menneske. Og med politikerne, og nå tenker jeg ikke på farve, men at det må være Guds frykt. Og vi må holde på Guds ord, og så er det vårt forhold til Israel også, som er veldig viktig. Ja. For det at alle må vi stå innenfor Gud en dag. Og også nasjonene blir også stilt innenfor Gud. Og derfor er det jo så viktig at vi følger Guds prinsipper. Ja. Og Kjell, det er så godt å høre på deg snakke. Ja, nå har jeg snakket litt for mye. Å nei, dette var akkurat hva vi ønsket oss. Dette er liksom det beste vi kunne få. Jeg kunne ikke tenkt meg noen bedre å snakke med, og sitte og snakke med nå i kveld om bønn. Ja. Og det bare strømmer jo ut av deg, Kjell. Og jeg tenker på liksom, har du noen sånne ekstra avtaler med Herren som gjør at du bare liksom spretter opp hver morgen og bare, juhu! Hvordan var det? Du har jo levd det til alle år siden. Den hele ånden er ikke sjus over. Jeg har jo sagt det, vi som bor i Arendal, altså menigheten i Sørlandssenteret, ble jo født at vi begynte å be tidlig. Ja. Klokka 6 om morgenen var vi oppe. Ja. Og det er jo klart det at det er jo et privilegium. Mange sier, det må jo være Korea. Ja, men det har med vår kultur å gjøre. Mm. Og tenk at vi kan få lov til å begynne dagen ved å velsigne andre før de begynner helt å våkne. Ja. Jeg har en venn i Amman. Han begynner klokka 4. Ja, hvorfor det da, sier jeg. En forretningsmann. Ja. Jo, sier han, før disse minaretene begynner, så vil jeg begynne å velsigne, sier han. Derfor er han oppe klokka 4. Ja. Men tenk hvilket privilegium da, for å stå på før du går på jobben om morgenen. Tenk at du kunne gjøre det slik at du får en halvtime eller et kvarter og får lest litt, så du er litt sånn, yes! Du er litt på giret når du kommer. Og det er jo klart at Jesus sa jo det at djevelen kommer bare for å stjele, myrde og ødelegge, men jeg har kommet for at dere skal ha liv og overflod. Så det er det naturlige dette at vi får lov til å ha denne overfloden. Og det at dere nå driver og forbereder day and night, ja. det er så viktig. Mm. Den som egentlig begynte med det, det er for 2500-600 år siden. Ja. Det var kong David. Og jeg har så lyst på å vært med på et møte der oppe, men jeg har vært der. Den profetiske ånden og Guds nærvær, bønn dag og natt. Mm. Det var
120 hornblåser, ikke sant? Og alle, og det, det var jo en sånn en stemning. Kongen, vet du, var jo profet og salvet, og den musikk og koret der på 200-300, ikke sant? Og være i den atmosfæren. Ja da, men at dere begynner, og at det flere som kan støtte og være med på dette, for det så viktig for oss. Det virker som det noe helt spesielt som ligger ferdig nesten, for det mange som snakker om det samme. 24-7, bønn, lovsang, barmhjertighet. Ja. Så det her kan kanskje være mange plasser som dette begynner å skje samtidig. Ja, det et wake-up call. Ja. Du får jo det når du på hotellrestaurant, så trenger du et wake-up call. Ja. Så du ikke sover til 7, for å si det sånn. Det et wake-up call for oss. At Gud mobiliserer i forbønn og bønn for nasjonen vår, og nasjoner også, men at vi får lov til å være med. For vi merker en spire også til en innhøstningstid, ikke minst blant den unge generasjonen, ja. Så det jo en åpenhet. Jeg ser på Sørlandet når nøkkelen at menigheten ikke helt observant på det, men når du møter ungdommen i hverdagen og hilser på dem og spør dem, så nede hos oss, så tror jeg faktisk en 60% åpne og vil ha et forhold til Jesus. Ja. Og du kan jo vise dem, for mange av dem vet ikke hvordan de skal få kontakt med Gud. Nei, det akkurat det. Og det å ha med litteratur og kommunisere med dem og forstå at Gud glad i dem. Mm. Alle liker å høre at noen glad i dem, og hvis det noen som glad i oss, så er det jo vår far i himmelen. Mm. Jeg har jo 3 barn og 9 barnebarn, og jeg jo så glad og stolt av dem. Men Guds kjærlighet kan jo ikke måles med det. Mm. Han er enorm. Mm. Han sparte ikke sin egen sønn for at vi skulle få lov til å komme i kontakt med han. Så du kan jo tenke deg at universets herre, han som skapte himmel og jord, er min far. Han er sterk, han. Jeg husker vi kranglet vi, de gutta, når vi var små gutter, og noen gikk hjem og gråt, og jeg sa det, nå skal jeg gå hjem til pappa, han skal ordne opp her. Det bra, Kjell. Ja, det godt å høre Kjell Halvtorp snakke om bønn, ikke sant? Og det veldig inspirerende, og vi vet jo at vi alle sammen har kampen mot dyna, det å komme seg opp på morgenen. Hvorfor er morgenen så viktig i forhold til det å be? Det jo ikke sånn at bønner som bes på morgenen enda bedre og virker sterkere enn de som bes på andre tider på døgnet, men det bare det at på morgenen så har vi tid. Vi har tid som ingen andre kan ta fra oss. Vi har tid som ingen avtaler og ingen travelhet kan ta fra oss hvis vi står opp i litt ekstra tid, som gir oss litt ekstra tid på morgenen, sånn at vi kan søke Gud og be før vi går ut av døren eller hva dagen måtte bringe. Det sånn at i landet vårt så har vi ulike tjenester, og vi har ulike organisasjoner, og vi har mennesker som på ulike måter med og står for sannheten, og sannheten tro i kjærlighet på en flott måte. Og en av de vi veldig glad i Norge, det Alf Magnus, og du skal få høre han si noen ord inn i situasjonen vi står i nå. Og så det også sånn at vi opplevde at midt i dette som skjer nå, så kom abortsaken opp igjen, sånn som vi har nevnt, og det oppleves svært, svært viktig. Så vi har fått med oss Maria Kjølstad Onje fra Menneskeverd, som gir oss sine innspill og innspill fra Menneskeverd inn i situasjonen som vi i nå. Jeg heter Alf Magnus, og jeg har blitt bedt om å komme en kort kommentar til den politiske situasjonen som har oppstått i landet vårt de siste dagene. Og da synes jeg at Kåre Willoch den som har uttrykt seg prinsipielt klarest når han sier at partilederen i Kristelig Folkeparti, Hareide, har opptrådt på en parlamentarisk, uryddig måte når han villig til å kaste en sittende regjering midt i en stortingsperiode uten skjellig grunn, uten et eget politisk prosjekt som han har vært som var ukjent for velgerne,
For da han rett før valget skulle tale til oss som velgere om hva vi ville få hvis vi stemte Kristelig Folkeparti, så ga han uttrykk for at blir det et ikke-sosialistisk flertall på Stortinget, så vil det bli en ikke-sosialistisk regjering. Og han pekte også på rett før valget at Erna Solberg ville være hans statsministerkandidat. Og på dette grunnlag var det velgerne gikk til urnene for å kaste inn sin stemmeseddel. Derfor så synes jeg at jeg må si meg enig med Willoch at dette er en uryddig og uvanlig måte å opptre på i et parlamentarisk system som vårt. Så jeg har lyst til å si at dette er ingen god fremgangsmåte som vi bør applaudere. Vi i organisasjonen Menneskeverd, med 11 000 medlemmer i ryggen, vi er så glade for at denne saken nå har kommet opp. Og da snakker jeg om abortsaken som nå ruller i flere store aviser og over TV-skjermen. For det er sånn at vi har en paragraf i vårt lovverk, også kalt sorteringsparagrafen, paragraf 2c. Og den sier at dersom man har alvorlig sykdom, så kan man velge å abortere et barn etter selvbestemmelsen som går i 12. uke. Og det betyr at fosteret i dag har forskjellig rettsvern. De som er friske har et bedre rettsvern enn de som da er syke. Så vi er så glad for at vår statsminister Erna Solberg har tatt denne saken og er faktisk villig til å se på denne paragrafen på nytt igjen. Og det er utrolig gode nyheter. Og vi vet jo det at statsministeren har hatt dette som en personlig mening veldig, veldig lenge. Men at hun nå tør å ta dette kortet og bruke det i eventuelle regjeringsforhandlinger med KrF, det synes vi er utrolig modig gjort. Så vi har ingen politiske bindelser til hverken høyre- eller venstresiden i norsk politikk, men Menneskeverd er veldig opptatt av å bevare fosterets rett til vern, og verne om menneskeverd i vår tid, og derfor er vi særdeles glad for at statsministeren nå står på barrikadene og nettopp tar denne saken her. Så er det en annen sak som har vært veldig viktig for oss i menneskeverd, og det er saken med tvillingabort. Og denne saken har også statsministeren sagt at hun er villig til å se på. Og det som er litt spesielt med denne saken her, er at det var, og det kan ikke ha vært i intensjonen til lovgiver da abortloven ble laget for 40 år siden, at tvillingabort var en del av lovverket. Fordi det var rett og slett ikke teknisk mulig. Og derfor mener vi i menneskeverd at det er på høy tid at man ikke tillater en slik praksis, når man også setter det andre fosteret i fare ved å abortere det ene. Så vi er så glade, og vi jobber på for at alle mennesker skal ha like stor rett til å leve. Og vi heier på Erna Solberg som tar og går i bresjen for disse to tingene inn i eventuelt regjeringsforhandling. Så er det sånn at vi har utrolig mange modige stemmer der ute. Og en av disse stemmene, det er Marte Vekselsen Gokser. Hun er en skuespiller og en samfunnsdebattant som har gjort seg veldig lagt merke til gjennom flere utspill i media. Og det er sikkert mange av oss som husker hennes opptreden ved 200-årsjubileet ved Eidsvoll, da grunnloven var 200 år. Og Marte, hun har en utrolig sterk og modig stemme. Hun er selv en kvinne med diagnosen Downs syndrom. Og i dag er det slik at 9 av 10 kvinner velger abort dersom barnet har Downs syndrom, og de får vite om dette på forhånd. Og paragraf 2c, sorteringsparagrafen, som nå er oppe til debatt i Norge, den legitimerer akkurat dette. Så vi er så glad for at vi har personer som faktisk løfter denne saken, og som stiller seg på barrikadene for å si at vi trenger et samfunn med plass til alle, og der hvor likeverd bør være den fremste verdien av dem alle. Nå skal du få se et flott besøk vi fikk lov å være med på.
Vi fikk komme til statsminister Erna Solbergs residens. I forrige uke så var det nemlig en spesiell dag, og det var femårsdagen for at Erna Solberg har vært vår statsminister i Norge. Og hun tok seg tid midt i sitt meget travle program til å ta oss imot, og du skal få se klipp fra vårt møte med henne og få med deg den samtalen vi hadde der. Nei, det her er spesielt. Det er jo veldig spesielt å komme og gi deg en sånn femårskake. Det har vi virkelig sett fram til. Men det er kjekt, og det har vært kjekt hvert år å få kake fra dere. Ja, så bra. Og så tenker jeg at det er jo veldig spesielt også å gi deg en sånn kake nå. Og vi er så glad for disse fem årene, og samtidig så vet vi at hele landet vårt følger veldig nøye med på KrF sine veivalg og hva som skjer 2. november. Har du noe du har lyst til å si altså, jeg håper at KrF velger å... Som jeg sier, de bør utprøve og se hva de kan få til sammen med oss. Sette seg ned og diskutere. Vi har 5 års erfaring med samarbeid gjennom budsjett og samarbeidet. Så bør de sette seg ned og snakke med oss om ja, hva mer kan de få til? Altså det er jo sånn at når du går inn i regjering, så får du kanskje til noen ting som de har høyt opp på listen som de ellers ikke ville få til. Og det vil jeg nok utprøve etter 5 år. Men det er de som velger sin egen utvikling. Men jeg har sagt at jeg tror at det er vanskelig å forklare folk hvis ikke det er en sak og en spesiell krise. Det er ikke et valg. Jeg tror velgerne liker best regjeringsskifter som skjer når velgerne bestemmer det. Og det er litt av... Men jeg håper jo fortsatt det. Jeg ser jo mange sterke stemmer i KrF som mener de bør i hvert fall utforske mulighetene sammen med de 3 andre partiene på borgerlig side. Ja. Og så er det sånn, når du har vært sammenhengende nå i 5 år, så har jeg bare lyst til å spørre, er det noe som har vært sånn særdeles viktig for deg? Er det noe spesielt du har lyst til å trekke fram fra de 5 årene? Altså, jeg synes jo det viktige i løpet av 5 år er jo egentlig å se at nå begynner vi å se noen resultater av det vi har gjort. Jeg ser jo resultater av det vi gjør uten utlandet på utdanningstilbudene, hvor vi har jobbet mye med å løfte utdanning som spørsmål i utviklingshjelpen. I går var jeg og diskuterte helse og helseutfordringene, noen av de som er globale helseutfordringene. Det å jobbe mye mer tettere på det, og det mener jeg vi har klart å videreutvikle mye. Så jeg synes på den globale agendaen så har vi fått til mye av det som dreier seg om ja, når disse bærekraftsmålene dreier seg om å være til stede for folk som kanskje blant de aller svakeste. Så tenker jeg at blant de tingene vi også har sett i Norge er jo rusomsorg, som jeg synes er viktig. Altså, vi har i løpet av disse årene, tror jeg, klart å løfte. Bondevik II-regjeringen begynte på noe veldig bra med å gi rettigheter innenfor rusomsorgen til alle, definere det som en sykdom, definere det som noe skulle behandles. Nå har vi også klart å få ned køene, vi får bedre sammenheng i det, og ikke bare på grunn av regjeringen, så har vi også nå sett en betydelig større fokus på arbeid. Men vi har jo bidratt sammen med Kristelig Folkeparti, Venstre og FRP med en handlingsplan på rusomsorgen for å bygge opp ettervern og tilbud i kommunene. Og det må jeg si at jeg bare besøkte en bedrift som heter Medarbeiderne i Oslo. Det er et sosialt entreprenørskap. Tidligere rusmisbrukere som nå har en jobb hvor de samler inn alt det rotet du har som du må kjøre på en gjenvinningsstasjon for å levere. Så kan du abonnere 1 gang i måneden på at de kommer og henter, og så sorterer de. Og møte den gjengen som hadde fått seg jobb og en meningsfylt hverdag. Ja. Litt penger fra staten, en kreativ gründer som har satt i gang, litt hjelp fra sånn sosialt entreprenørskapsfirma som Ferd har. Ja. Men i hovedsak sånn, det der å få verdigheten med, og ikke bare bli passivisert, men være ute i jobb, forståelsen av at jobb er så ekstremt mye mer enn bare det å hente en lønn. Det er arbeidsfellesskap, det har noe å gå til, og at kanskje jobb er viktigst for de som har størst utfordringer i vårt samfunn. Det er veldig spesielt å høre hva du fokuserer på når du skal snakke om de 5 årene. Det er veldig godt å høre. Ja. Og, det er masse andre ting vi har gjort. Altså, jeg er opptatt av kunnskapssatsingen og alt det som dreier om, men i bunn så er jo litt av den der verdien i vårt samfunn dreier seg også mål om hva vi gjør på de som er svakest. Ja. Og at selv om vi alltid kommer til å jobbe for at bedrifter skal ha overskudd og kunne ansette flere, og at vi forskning og utvikling og digitalisering og sånne ting, så verdien i vårt samfunn dreier seg ofte om hvordan vi klarer å
målrette tiltak som gjør at vi løfter flere folk til å klare seg selv. Ja. Jeg tenker på når du snakker om menneskeverdet, da, der skulle vi gjerne hatt god tid til å snakke, for du har en blogg og hvor du har lagt ut veldig viktige ting og veldig viktige innspill akkurat nå. Ja, altså, vi er jo opptatt av at for det første er jo, altså, Høyre er tilhenger av dagens abortlov sånn i hovedtrekk, sånn som den er. Men vi har vært veldig tydelige på at vi ikke skal bruke den abortloven til et sorteringssystem og et sorteringssamfunn. Og det betyr at for eksempel forslag om type sånn, tilbud til alle før 12. uke om screening med ultralyd, som et flert som venstresiden har vært for, det har jo vist seg tydelig klart nei til. For det at det er, da leter du etter noe hvis du gjør det. Og det på samme måte som vi har sagt at du skal ikke vite kjønnet på barna dine, så skal du heller ikke vite andre ting som gjør at det er grunnlaget for hvorfor du velger å benytte deg av retten til selvbestemt abort. Så er jo dette med aktiv dødshjelp, som jeg oppfatter som en av de nye tingene, det er viktig at vi er i den debatten, for det er ikke så mange politiske partier som har så stor debatt rundt det, men jeg ser jo, når jeg skriver om det, så møter jeg mange som er veldig enige med meg, men så møter jeg en del som mener, jo, men vi er jo enkeltindivider, og vi må selv beslutte når, hvis vi føler at at livet er for vanskelig, så må vi selv kunne beslutte at vi vil ta livet av oss, altså eller at få hjelp til det. Og så tenker jeg at det er en sånn individualisering som jeg er uenig i, for de fleste av oss lever ikke som atomer. Jeg mener det er veldig farlig å gå på den veien. Jeg synes jeg ser det i de landene hvor man har tillatt det. At hvis du opplever at du er belastning for familien din, hvis du opplever at samfunnet synes at du er en belastning, sant, så er det så mye lettere å tenke at dette bør jeg ordne selv. Ja. Sant? Og de der subjektive pressbitene er der i alle samfunn som tillater aktiv dødshjelp. Og da er det ikke nødvendigvis et fritt valg. Da er det dårlig samvittighet som sier at fordi jeg er hjelpetrengende, så skal jeg be om å få hjelp til å avslutte livet mitt. Mm. Det synes jeg er en veldig viktig at vi setter foten ned og skjønner hvilken prosess det er. Mm. Og jeg ser for eksempel at land som Nederland, som var veldig tydelig på at det ikke skulle dreie seg om unge mennesker når de innførte aktiv dødshjelp og tar ja til det, de har jo nå tillatt at også unge mennesker kan be om det hvis de har alvorlige sykdommer. Så du ser den utglidningen som jeg mener er ganske viktig. Og jeg ser jo at det er viktig å ta den debatten tidlig, for hvis ikke vi har debatt om de etiske normene og prinsippene våre, så vokser det seg kanskje opp litt sånne altså mangel på forståelse for sammenhenger. Ja. Og det er en sammenheng mellom hvordan vi, altså hvilke lovregler vi har på disse områdene, og for eksempel folks opplevelse om de er en belastning eller ikke en belastning. Ja. Ja. Og denne debatten her er viktig å ha, som du sier, hele tiden. Jeg har den debatten hele tiden for å forstå hvilket press vi utsetter folk for hvis vi har den typen regler. Ja. Vi kan alle tenke at dette dreier seg bare om åpenbart alvorlig syke som ikke kan få mer hjelp og som er hjelptrengende. Men vi vet at det vil også oppleves som et større press for folk som ikke egentlig er der selv. Du er en meget aktet statsminister, og du har en høy stjerne hos folk vidt og bredt. Og jeg vet også at 10.000 av troende i Norge, de ber til Gud for deg. Er det noe du har lyst til å si til unge og eldre som ber for deg? Nei, for det første har jeg lyst til å si at jeg synes det er veldig fint å bli bedt for. Mm. Fordi at det tenker jeg bidrar til å mobilisere god vilje, altså og føle at folk har omtanke for det. Det kan en statsminister alltid trenge, for det er mange vanskelige beslutninger for en statsminister. Så det er jo godt å høre. Ja. Så er det jo også viktig å si at jeg håper at de også engasjerer seg i politiske saker, i politiske spørsmål. Det tenker jo jeg er en viktig del også. Demokratiet vårt er veldig viktig at også folk som tror og har en opplevelse av at det er viktig å ha et etisk standpunkt og grunnlaget at de også deltar i det politiske arbeidet, politiske sakene. Denne utfordringen skal vi ta med, og jeg tenker på at når det har vært debatt rundt feiringen av viktige kristne høytider, så har du vært veldig klar og tydelig. Og det var til stor glede når du sa at julen handler ikke om grøt og nisser, først og fremst, men det handler om Gud og Jesus. Ja, og det må vi akseptere. Vi aksepterer jo selvfølgelig at det er en stor familiebegivenhet for alle familier, uansett om de tror eller ikke. Men vi må huske hvorfor vi har denne feiringen, og at dette er en del av vår historiske, kulturelle tradisjon. Og så tror jeg helt grunnleggende at de som tror at du blir, at du på en måte skal viske vekk noe, eller ta vekk noe, fordi at det kommer andre kulturer, og de kan føle det støtende,
tror att alla som tror respekterar andra som tror. Mm, alltså man respekterar att att man ger uttryck för sin tro på olika måter. Jag upplever liksom inte att en muslim eller en jude eller andra blir provocerad av att man faktiskt är troende och tror och har ett budskap eller att det är en gudstjänsta. Ja. Jag tror att de har respekt för det på samma måten som de förväntar respekt för sin egen religion. Ja. Och det jag menar, jag har sagt någon gång för att det är egentligen kanske större fällskap mellan de som tror en i möte med alla de som ställer sig spörrande till att folk kan tro på något helt annat. Mm. Och som är och det den sekulariseringen i samhället vårt är nog kanske upplevs som vanskligare för folk som tror än andra troende på andra religioner. Ja, väldigt riktigt. Mm. Ja. Ja, vi är så tacksamma att du ville ta oss emot, att vi fick lov att möta med dig och att du också ville dela dessa tingen med oss. Tusen tack. Väldigt fint att se dig igen. Ja, det var verkligen flott att få lov till att bli tagen emot i residensen till vår statsminister. Och för en god samtal det var och för en klok kvinna hon är. Och det att gratulera med 5 år, det var flott. En verkligen flott statsminister, Erna Solberg. Och jag måste säga det att det hon uttalade för en tid tillbaka i förbindelse med julen, och driver ju och närmar oss nu efter vart, så kommer vi att höra mer och mer om jul, ikke sant? Och det hon i sin tid sa, det var så flott att julen inte handlar om gröt och nisser först och främst, men att det handlar om Gud och Jesus. Och vi är så tacksamma för att vi har någon som talar så klart och tydligt som det. Så vet vi också att när vi får se ett sånt närbilde av vår statsminister, så ser vi hur upptatt hon är av människovärde, snackar om aktiv dödshjälp och så vidare. Delar sina tankar runt det på en väldigt öppenhjärtig måte. Och jag tänker att nu när vi fortsätter vidare nu och ska gå vidare in i den uken som ligger föran oss för nästa fredag, så ska vi fortsätta att följa landet vårt i bön. Och vi har sagt det ikväll att det är många som ber. Vi har sett olika inslag ikväll och tankar vi gör oss mitt uppe i denna situationen. Olika människor också som får olika uppdrag i samhället vårt i en tid som denna. Och det är viktigt att du och jag förstår vilken skillnad bön gör. Och att vi förstår att det är något vi alla kan göra. Det där med bön, det är det vi alla kan göra. Barn ber, unga människor ber, äldre människor ber. Och Guds ord fortäller oss att när vi ber så kan vi be på många olika måter. Men Guds ord understreker att vi ska tacka för alla människor, och det är viktigt. Det är detta att vandra i kärlighet till varandra. Det är viktigt i meningsskillnader, i brytningar mellan vad vi tänker är till det bästa och är det rätta. Och när vi då är i dessa dagarna, så låt oss be. Be utifrån ditt hjärta in till inför den levande Gud, och låt dig leda när du ber. Och det är sånt då att vi ska ta och läsa ett skriftsted igen, för Guds ord, det är det som är vår rättesnor. Så och då står det om Elia, profeten Elia. Det står ifrån Jakobs brev, så står det att Elia, han var ett människa under samma kår som vi. Han bad inderlig i en speciell situation i landet, så bad han inderlig om att det inte måtte regna. Och i 3 år och 6 månader falt det inte regn på jorden. Så bad han på ny, och då gav himlen regn, och jorden bar igen sin gröda. Och det är speciellt att ett människa kan be och det regner inte på 3 år, och han ber igen ledet av Gud, och då öppnar himlen, sluser sig och det regner. Och då står det över att ett rättfärdigt människas bön är virksamt och uträtter mycket. La oss stå faste och samlet i bön och bruka det att vi har fått
inngang til nådens trone, til å legge landet vårt fram I bønn. Og da vet vi at når neste fredag gjennomført og over, så skal vi fortsette videre alle sammen, sammen. Og vi må be om legedom over landet vårt. Vi må be om at det ikke utvikler seg noen bitterhet eller bitter strid, men at vi får lov til å, også om det går en vei som vi selv ikke skulle ønske eller hadde håpet på, at vi kan leve videre med det, og at vi kan be om forsoning, at vi kan be at vi kan hegne om hverandre og tenke at vi må stå sammen og tenke på det som enda høyere, enda større, enda viktigere. Og jeg har lyst til å lese fra en bok her I kveld, i det vi avslutter denne fredagskvelden. Fordi at vi har hatt gode konger I Norge. Vi har en veldig god konge nå, et godt kongehus nå. Og det sånn nå også at I kongehuset vårt så fikk vi en nyhet I går at kronprinsesse Mette Marit, hun har blitt rammet av alvorlig lungesykdom. Og det har tatt tak I oss alle sammen. Og den nyheten også noe som vi vil løfte fram for Gud I bønn. Og vi ber om at vår kronprinsesse skal kjenne seg omsluttet av omtanke fra hele landet vårt. Og at hun også kan kjenne at de rettferdiges bønner også når henne. At hun blir omsluttet av det og våre bønner på en spesiell måte. Og jeg sikker på at hun får hilsener fra hele landet vårt disse dager. Og så det sånn at vi har hatt en konge før den kongen vi har nå. Kong Haralds far, kong Olav. Og I hans tid så ble det skrevet en bok, og den het Lær oss å be, og det var et felles kristent prosjekt. Og I den boken så skriver han et forord som skal få lov til å bli det siste ordet I denne sendingen vår I kveld. Her skriver nemlig kong Olav. Vi har en tusenårig kristen tradisjon I Norge. Kirken den fremste bærer av denne tradisjonen. Og det kirkens og de troendes oppgave å føre denne tradisjonen videre, og bevare evangeliet som den bærende kraft I vår nasjon. Det derfor en glede, skriver han, å registrere de initiativ som nå settes I gang for å styrke bønnetjenesten I Norge. Også utenfor gudstjenestens faste ramme. En styrket forbønnstjeneste vil gi større åndskraft til å bære frem det kristne vitnesbyrd. Det mitt ønske at denne boken kan være et bidrag til å styrke en målrettet bønnebevegelse I Norge. Dette trenger vi nå, dette trenger vi I dag, dette trenger vi I tiden som kommer. Vi trenger en målrettet bønnebevegelse I Norge. Vi trenger at det blir større åndskraft til å bære fram det kristne vitnesbyrdet. Og vi trenger å se at evangeliet fortsetter å være den bærende kraften I vår nasjon. Da vil vi si Gud velsigne deg der hvor du er. Og det sånn at vi, når vi har disse programmene, så ønsker vi at det skal være lett for deg som ser det, og som enda ikke inne I troen, at du får en mulighet til å forstå hvordan du kan ta imot Jesus som din personlige frelser og Herre. Og da det sånn at Romerbrevet 10, vers 9 og 10 sier at det du tror I ditt hjerte og sier med din munn, Sånn skal det bli. Og da det sånn at hvis du tror I ditt hjerte at Jesus Kristus sto opp fra de døde, at han lever I dag, da kan du åpne din munn og bare bekjenne Jesus, jeg ønsker å ta imot deg. Jesus, ta meg imot. Og Jesus, han tar imot enhver som vender seg om til ham. Så han sier, alt ferdig. Kom og ta imot Guds frelse. Da sier vi Gud velsigne deg I kveld, og så fortsetter vi å stå sammen I bønn for landet vårt, og følge det som skjer fra dag til dag,
rapporten også langt, langt, langt utover 2. november.